Det var en gang en ferjemann som var så tunghørt at han verken kunne høre eller samle det noen sa til ham. Han hadde kjerring og to sønner og en datter, og de brydde seg ikke om mannen, men levde lystig og vel, så lenge det var noe å leve av, og siden tok de borg hos gjestgiveren, holdt bedt lag og kastet ut hver dag. Da ingen ville borge dem lenger, skulle lensmannen komme og pante for det de hadde borget og øt bort, så reiste kjerringa og barna til skyldfolket hennes, og lot den tunghørte mannen bli igjen alene og ta imot lensmannen og lensmannsdrengen. Mannen gikk der og stulte og stelte, og undret på hva lensmannen ville spørre etter, og hva han skulle si når han kom. Nei, for ta meg til endelig til noe, så spør jeg meg om det. Nei, jeg får ta meg til å telle på et økseskaft, og spør meg hva det skal bli. Så sier jeg økseskaft. Så spør jeg meg hvor er terjerne. Så sier jeg at jeg skal ut til å skjære henne, for det ligger der på stranden og sprukken i begge hender. Så spør jeg meg, hvor er grammæren henne? Ja, så sier jeg at jeg har stått på stallen av følginger. Så spør jeg meg, hvor er fe og sommerhuset henne? Så sier jeg, jeg er ikke langt unna. Kommer du bakke, så er du da snart. Dette synes han var godt og vel overlagt. Da det led om en stund, kom lensmannen. Han var sikker nok, men drengen hans hadde gått en annen vei om gjestgiveren, og der satt han og drakk enda. God dag, mann! Økseskaft! Hvor langt er det til gjestgiveren? Opp under denne kvisten! Hvor er kjæringa di, mann? Nei, jeg skulle til å skjærbrenne, skjønner du? Hun ligger der på stranda, sprukken i begge hender. Og hvor er datteren din? Nei, hun står på stallen der følger. Nei, dra nå til Bloksberg, du din tull. Men det er ikke langt unna. Men kommer du pakken her nå, så er hun da snart. Snipp, snapp, snute. Så var det eventyret ute.